Kom an. Tør du ikke? Nei. Hæ? Du, kom an. Nei, du er håpløs. Du prøver å få søpple. Nei, det er du som... En trailersjåfør, en... Det er du som prøver å få søpple. Nei. Jo, det er det. Politiet... Jo, fordi du tror heller på en trailersjåfør enn arbeidet til 200 politioffiserer. Det er sånn det er. Du prøver å få ringe trailersjåfører. Nei, jeg sier at de er jo ikke noen eksperter. De er ikke noen eksperter på hva som skjedde på Utøya. Jeg har jo bare sagt... På nyhetene så sier de at det var flere skyttere her. Ja. Og så var det en trailersjåfør som sier at det var flere skyttere her. Ja. Og så er det en av damene som svømte på, til land. Henne svømte sammen med en... som hadde sånne svarte klær, som var voksen, som ikke var på Utøya av disse Utøya-folkene. Og utenfor også, det så mener du at det er bevist at det er flere skyttere? Men har du sett noen av dem pressemøtene som de av politiet har hatt? Du mener de har bare kokt opp en historie? De forleder hele det norske folk? Det var ikke du som skulle stille spørsmål her. Jo, men nå stiller jeg spørsmål tilbake til deg, fordi det du tror på er så ubegripelig, egentlig. Har du... Så også fjernt fra den virkeligheten som presenteres. Nå slutt å prate. Nå var det jeg som skulle stille spørsmål. Jeg må rett og slett spørre deg. Nei, det var jeg som skulle spørre deg. Det er flere skyttere skulle... på Utøya. Det var ikke jeg som... Det har ikke noen ting å bety hva jeg sier. Jeg var ikke til stede. Det er jo du som spør meg nå. Ikke meg. Nei, det var jo noen... Nyhet på nyhetene, ifra helikopteret, så ble det sagt at det var flere skyttere her. Har du... Ikke jeg med meg at helikopteret sa det? Ja. Nei, men det var nyhetene som sa det, ikke helikopteret. Ja, politiet også trodde at det var flere skyttere i starten. Ja, og så var det en trailersjåfør. Det ble jo faktisk dokumentert at det ikke var flere skyttere. På grunn av alle kulene som ble funnet på øya, stammer fra de to våpene som han Breivik hadde. Hvem sa det? Det har de undersøkt. Hvem? De har gravd frem alle Hvem? De kulene. Hvem sa det? Politiet. Kom, en gang til. Jeg hørte litt dårlig. Stoler du på politi? Norsk politi? Ja, jeg faktisk stoler på norsk politi. Ja, så flott. Det er bra. Du er den eneste. Nei, den eneste. Ja, bortimot den eneste. Nei, faktisk. Jeg er flere blant flertall av det norske folk som tror på det norske politiet. Etter Utøya? Etter Utøya? Ja. Så du den båten vi kjørte i? Har du sett bildet? Ja, det har jeg. Det var en feilvurdering. Det var en feilvurdering, og det har de innrømmet at det var en feilvurdering å ta den båten. Ja. Har de benektet det? Nei, det har de innrømt. Ja, ja. Men helikopteret da, som politiet og beredskapsgreiene skulle ha? Ja, hva er det med det? Hadde politiet helikopter? Det vet jeg ikke noe om. Nei, du vet ingenting om det. Nei. Nei. Så du på alle de forskjellige pressekonferansene som var av politiledelsen? Ja. Ja, jeg så på noen av det. Ja, hva synes du er? Troverdig? Ja, jeg tror det er troverdig at det var én skytter. Var ikke det jeg spurte om? Jo, det var det Nei. Du spurte om. Det hele denne diskusjonen nå dreier seg om det var flere skyttere. Og du mener at det var flere skyttere Nei. Basert på vitnesang? Blant annet på den trailersjåføren. Gøk! Ja, det er det du mener. Nei. Har jeg misforstått det? Ja. Så du mener at det ikke er flere skyttere ikke på øya? Ikke prate, det var jeg som skulle stille spørsmål. Hva er det du sier, Dag? Ja, men lytt da. Nei. Ta av øreklokken. Du har jo øreklaffene ramler ned. Det, ja, det vi pratet om, det var om politiet har dem troverdighet. Så var det spørsmålet. Jeg tror de har troverdighet ikke prat, nok til å konkludere at det var en skytter. Vent. Klapp igjen. Nå var det jeg som stiller spørsmål, så skal du svare. Ja. Så spørsmålet er, har du sett politiledelsen, hver gang de hadde pressekonferanse? Så du det? Nei, jeg så ikke hver gang de hadde pressekonferanse. Men så du noen? Jeg så et par av dem, ja. Alt var helt troverdig. Ja, jeg reagerte ikke på noe spesielt. Nei, det ser du. Mannen er tilbake. Ja. Hva var det du reagerte på?
Har du sett Muppen? Nei, men nå spør jeg deg, hva var det du reagerte på? Hva var det som ikke var troverdig i det de sa, la fram? Ja. Har du sett Muppen Show? Nei, nå spør jeg deg, konkret. Ja. Nå kan du svare. Hva var det som ikke var troverdig i det de la fram? Ja. Og da må jeg bygge opp det svaret med, har du sett Muppen Show? Ja, jeg har sett Muppen Show. Vet du hva det er? Ja. Ja? Ja. Ja. Og noe, det ditt noe, svar? Er det ditt svar til hva var det som ikke var troverdig? Jeg er ikke ferdig. Det er det nærmeste du kommer til disse pressekonferansene som politiledelsen... Okay. Nå venter jeg på forklaringen på hvorfor dette er Muppet Show. Hvorfor er dette Muppet Show? Det er fordi... Hva var det som ikke var troverdig? Det var den pressekonferansene. Dette, har du sett noe så pinlig? Nei, du har ikke sett noe pinlig, Han har ikke sett det, så det er feil mann vi prater med. Forklar. Nei, vi prater med feil mann.